Tom Axel Bedell, pocket konger. Har nå, han er nede på 25 ganger storblind, har sakte, men sikkert krympet stacken som var på 7,3 millioner inn til dag 4. Ikke noe action ennå. Bjørbekk og de kaster. Kommer han seg forbi Vedde da? Nå ser vi fortsatt Hope her. Jeg vil gjerne se hva Vedde finner på. Han sitter jo i Lilleblind og har jo også Kjartan Kronstad. Vi skal ikke glemme han altså. For plutselig så glimter han til. Der. Ja, Vedde har enda ikke agert. Er det et stor race av Bedelle? Går den til 3,75 eller er det... 325,000 ser det ut som, ja. Er det en vanlig size for den? Eller? Nei. Nei. Han, nå har vi jo ikke fått sett, men vi ser jo hvorfor Vedde tenker fra han er S da han. Ja. Men, nei, han har som regel gått lavere. Han har gått to ganger og en bitteliten sjetong. Mm. Nå er jo 5000 sjetongene borte. Men er det... Her kommer det et trebett. Det er ganske lite trebett, og det er nok bevisst. Kronstad har kastet tilbake til Bedell. Ja, det virker jo som en hånd som Vedde kanskje bare bør gå all in med direkte her, spør du meg. At hånd som ikke sånn... Du vil heller ta de suta-kandidater og trebette med, som kan floppe bedre. Hånda har mye equity preflop, og mot rangeen du får det inn med, men litt ekkelt å spille den ut av posse enn med så lav SPR. Men, men jeg tror at dette her Vedde, som du gjorde, stussa litt på åpningsstørrelsen til Bedell her, og at det er en bidragende faktor til at han gjør det han gjør. Men ligger det to hvite og en rød der, eller? Så det er 225 han egentlig gikk til. Ja, det var det jeg stusset litt over nå også, så det kan være... Men nå blir det jo riktig uansett, da, for han... Nei, for det, nå står det at han synte 375. Ja. Men ja, nå er det mye rusk i grafikken. Oi, ja, oi, oi. Flopp i hvert fall. Veddeglien snakker vi om her. Han flopper tress i damer. Ja, damene stormer til Veddefamilien. Det er ikke noe nytt under sola der, altså. Og nå er jo dette veldig uheldig for Tom Axel Bedell, for han sitter der med overpar, er jo selvfølgelig klar over at det ligger to damer i bordet, og at det er en liten sannsynlighet for at Vedde faktisk kan ha en dame på hånda, men det er jo en liten sannsynlighet i og med at det ligger to nettopp i bordet. Vi vet hva Vedde har, kommer Bedell av her da. Vedde byr 225,000. Minner om at det var han som trebettet før flopp. Bedell nøyde seg med å syne. Ja, og Bedell kom vel mest sannsynlig til å kåle her, tror du ikke det? At det virker som logisk. Nå valgte han å slowplaye preflop og kommer nok til å fortsette det. Så Vedde kan jo ha knektepar her, tierpar, nierpar, kanskje han har noen sånne S-knekt som han har lyst til å holde inne i hånda. Ja, det er jo ikke noe annet egentlig å gjøre for Bedell her nå, så får han å se, altså, må jo vurdere da hvis, eller når Vedde setter han mål inn, litt for å se hvilken gate det ender på. Men her, ja, så sier jeg det, og så kommer det konge. Bedell slår tilbake. Og da er jo julekvelden for Bedell. Ja, det er for en trygt å si. For et turnkort vi får her. Vedde har 1 av 8. Men her kommer pengene på. Om ikke nå, så på river. Ja, dette er en voldsom kuler her i anmarsj. Ja, det er setup. Det er jo, det hadde jo... Altså, det hadde jo vært Bedell som hadde vært på feil ende av den kuleren hvis han hadde tapt den her. For vi må huske på at han hadde Vedde dominert før flopp. Og Vedde byr 350,000. Ja, jeg liker det budet av Vedde. Ja, Bedell vet jo ikke at Vedde har en dame, så det kan jo være at han... Det, altså, ja, det er Bedell da, man vet aldri helt hva... Hvor han hopper, holdt jeg på å si. Nei, han er litt som Charlie Chaplin, som kan overraske det støtt og stadig. Ja. Han nøyer seg med å syne. Ja, det liker jeg veldig godt. Det er ikke noen grunn til å race her. Har Vedde en dame, så kommer penger på likevel. Og har den S-knekt for eksempel, eller S10, så vil du at den skal treffe en street. Så det er mange gode grunner til å kåle og få gode grunner til å race her. Blankt kort på river, og det er visdomsord. Det er Thomas Årstad ga dere nå nettopp. Finn frem notatblokka og skriv det ned. Spol sendingen tilbake. Tenk ved at jeg er fornøyd nå. Gleder seg til å gå all in der, bare sitter der og later som man tenker. Ah, for en følelse. Og så kommer til å få så i pleisen etterpå.
Han skal sette Bedell all in nå. 2,8 i midten. Bedell har 1,2 bak, og Bedell har allerede synt. Og da aner nok Vedde at her kan han være slått. Og der kommer de dårlige nyhetene. Men se på reaksjonen da. Ja, det kommer, smilet er der, og han vet sånn er det bare. Og han vet jo at Bedell var best inn, og at han var, hadde han vunnet henne, så hadde han vært heldig. Han spiller fortsatt på 6,8 millioner da. Nei, det er, altså en ting er det tekniske ved poker, altså å kunne spille hendene bra, men så har du noe med at når det er en så stor situasjon som det her, det får igjen med en event, og så får du en sånn smell som Vedde får nå da, som føles helt sikkert veldig urettferdig, så sier det litt om hva slags pokerspiller du er, om hvordan du håndterer sånne situasjoner. Så greier han å bare lede av og fortsette å spille sitt spill, eller kommer du til å påvirke nå i tida som kommer? Det er jo lett at det ryker litt over huet når sånne ting skjer.